Er den på nå? Da er vi... Nei, da er vi i studio, og jeg skal intervjue Jonas Driveklepp om hvordan han ble med å starte NK Films. Du må vri opp denne tingen så du ikke legger stativet når det er du. Dine? Hva var det som gjorde slik at du fikk lyst til å starte NK Films? Hva skjer? Hva var det? Hvorfor ville du ha med Sigurd Lønda? Hvorfor du uttaler navnet ditt etter en person egentlig? Det er jeg som stiller spørsmål da. Nå...